sto vi her igjen da. Ja. Frode og Håvard følger trafikken ved påkjøringen til E6 på Furuset, da en varebil passerer i svært høy hastighet. Jeg merket en bil som kjører for fort. Vi legger oss bak og tar en fartsmåling av det. Jeg slipper akkurat høyeste satsen mens jeg bor den. Ja. Bilen blir målt en gjennomsnittshastighet på 110 km i timen, så han begynner å pushe førerkortbeslag, som er 116. Sving inn, da. Jeg går og tar kontakt med bilfører. Og er jo selvsagt litt ekstra på vakt, for vi vet jo aldri hvem vi møter når vi kommer fram. Hei, god kveld. Du kjører litt for fort, dessverre. Du må det, ja. Hvis du må drite, så skal vi få deg å gå igjen snart, altså. Jeg går jo frem til føreren og tar kontakt med han, og han sier jo uoppfordret helt til å begynne med at han må rett og slett drite. Men du må vente litt, du må knipe igjen litt til. For at du har målt en gjennomsnittshastighet på 110 km i timen. Jeg forklarer jo foran at fartsgrensa den er like gjeldende for han som for alle andre, selv om han må på do. Men løsningen da er å stoppe på nærmeste bensinstasjon, ikke å bryte fartsgrensa. Ja, jeg skjønner det. Gi meg noen minutter, så kommer jeg tilbake igjen, så du får bare vente litt. Han sier han kjører så fort, for han måtte, sitat, drite. Det må han sikkert fortsatt, da, så jeg håper han klarer å holde litt til. Men han krangler ikke på hastigheten. Da, så jeg har fulgt ut et forenklet forelegg til mannen, og jeg trenger en signatur fra han på at han godtar det forenklet forelegget. Da skal du få mulighet til å lese hva det innebærer. Hva sa du? Det er signatur. Jeg må bare oppsummere. Så du vet. Han sier han er villig til å veta, ønsker å signere, og ønsker bare å få gjort det fortest mulig. Det er riktig? Det er aldri riktig. Ja, jeg vet du trykker. Det er noe. Fortsett på bilen. Jeg har kjørt 110 km. 380-sone, 9050, 3 prikk på førerkortet. Da skal du få lov. Da må du bare se hva som står. Trykk på en gule hvis du godtar. Jeg holder telefonen. Også signatur. Når han da har fått signert, så spør han meg likevel et spørsmål i forhold til dette med betaling. Da får jeg brev i posten. Det kommer i Altinn. Hvis det ikke kommer i Altinn, så kommer det i posten. Men det, ja, han må drite, så vi får la han kjøre. Jeg rekker jo ikke engang begynne å svare før han bare må kjøre. Men da har han jo signert allerede, så for min del så er jeg fornøyd. Det er så han må gjøre hva han vil, men han måtte drite han der. Så prøver jeg å svare, da, men så begynner jeg bare å kjøre. Så tenkte jeg, jeg kan ikke tvinge han til å ikke kjøre. Når han er jo ferdig, jeg har ikke noe mer jeg skal gjøre. Kan ikke tvinge han til å bli igjen, bare for å... Du har signert, jeg er ferdig, jeg har gjort jobben min, så da skal du få lov til å komme deg på dass. Vi får bare håpe han rekker å komme seg på et toalett i tide, da. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!